etter dråper av mitt blod. Skal komme tilbake til det. Jeg kan fortsette med å presentere meg selv. Jeg heter Elise Embla Kjele. Jeg er født og oppvokst i Fredrikstad. Kom først til Indre Finnmark som 16-åring. Da flyttet jeg hjemmefra og bosatte meg her i Kautokeino, faktisk. Og ett år bodde jeg her og studerte dorji, samisk håndverk. Så det er veldig spesielt for meg å komme tilbake hit og litt på forfatterskap og mitt kunstnerskap. Min kunstneriske visjon, sånn kort oppsummert, er at jeg ønsker å formidle hvordan mennesket er forbundet med naturen fra et mytisk perspektiv, og dette i en tid hvor den vestlige sivilisasjonen faktisk holder på å ødelegge livsgrunnlaget for fremtidige generasjoner. På den planeten vi lever, så kan det være en innsikt som vi trenger å finne tilbake til. En visdom som våre forfedre hadde. Hvordan de kunne leve mer i balanse. Så når dette har hjulpet våre forfedre, denne innsikten, hvorfor skal ikke det også kunne hjelpe oss som lever i dag? Og da vil jeg starte med å lese et dikt til jorda. Kjære jord, jeg bøyer meg i respekt som et klesstrå for vinden. Jeg holdes oppe av deg. Jeg har mine røtter i deg. Uten deg er jeg intet. Du er den evige mor. Vakker er du der du svever i din bane. Barmhjertig og grusom. Natt og dag. Rundt og rundt går dansen videre. Takk for at du gir meg liv i det tomme, nakne rom. Takk for at du legger din beskyttende hinne over meg, så jeg kan puste i din ånd, så jeg får varme i din atmosfære. Jeg er en av mange, og vi bryter hverandre ned for å bygge opp oss selv, bare for å tilintetgjøres, begynne på nytt, atter en gang, mens du bare smiler ditt utgrunnelige smil og favner om oss alle. Jeg vil så gjerne holde rundt deg, som en dråpe i ditt hav, din livgivende saft, et nettverk av årer, tusener av bankende hjerter, pulserende væske, dekker din overflate. Og det største hjertet av alle, glødende av magma, stråler ut sin fortærende, livgivende glede. Spør dere hvem jeg er, hvor jeg kommer fra, hvor jeg har min opprinnelse. Hva skal man si? Hva skal man svare? Jeg kommer fra fjellenes innside, og jeg har vært her før. Jeg levde blant forfedrene, men nå kjenner dere meg ikke igjen.
skiller, overskredet grenser, gjennom skoger, over fjell, på vinger, over himmelviddene. Jeg kommer langveis fra, denne gangen. Bringer med meg erindringer fra det fremmede, taler fremmede tunger. Men ennå husker jeg da vi satt samlet rundt bålilden, og bjørka strakte seg over oss. Lukten av bål og den myke følelsen av skinn mot huden, friheten og de lange vandringene, blodslite i maktenes vold. Men først og fremst ærbødigheten og takknemligheten til jorda, dyra, gudene og forsteinen, kunnskapen om det skjulte og det vi holdt hellig. Men måne kaster sitt bleke skjær over solens folk. Nå, som dere ikke lenger kjenner dere selv, hvordan skal dere kunne kjenne meg? Ennå husker jeg hvordan blikkene fulgte bålrøykens stille vandring opp mot nattehimmelen, tilbake mot opprinnelsen før opprinnelsen, bortenfor stjernene, bakenfor kosmos. Og så spør dere hvem jeg er. For jeg kommer fra hvor jeg har min opprinnelse. Jeg kommer fra fjellenes innside, og jeg har vært her før. Til kommende generasjoner, til oss, fra oss, som har vært utstøtt og uønsket på evig flukt, selv blant de slekter som trodde vi ikke husket at vi var av andre folk. Fordømmelsen og hatet har kommet inn i blodet. Innerst inne kan vi erindre da utsugerne kom, de som beslagla våre sjeler for Gud Fader og for liv, for futen. Eller hva med den dagen da de kom og skjøt hesten, sendte bort barna og plasserte oss på sinnssykehus? Vi minnes også konsentrasjonsleiren, erindringen av gassen da den ser ned i halsen, og de 1000 tankene som utgjorde den siste. Vi er dem som mistet vårt språk, vårt land, vår identitet, vår kultur, og alt som ble igjen, var det som senere kom til å tale til oss gjennom drømmer. Blodets omløp kan skape en åpning og skilde når alt som ble igjen var fordømmelsen og hatet til oss selv og de andre. Du kan likevel være glad for det du nå vet om mennesker. For verden har ikke gått så mange skritt videre som overgripernes arvtagere vil ha oss til å tro. Noen blir født inn i en boble, lar seg forføre og blir en av dem. Det angår ikke meg, hva du drev på med den torsdagsnatten, eller hvilke følger det kan få å krenke dine grenser. Men det ble sagt at du besatt evner andre ikke hadde, og at kraften i ditt sinne ikke måtte utfordres. Men hvis det er sant, som det ble sagt, at du
durer naken på det hellige fjellet i måneskinn, gjør det meg stolt. Hvis det er sant at du som kvinne sto opp for din rett og kjempet med krefter andre ikke kjente, gir det meg ærefrykt. Det var sant, som det ble sagt, at du hadde tatt kraften i dine egne hender og velsignet din rike jord, uten prest eller menighet til stede. Det gjorde dem redde. De mente du var en trollkvinne, og at det du hadde begått var dødssynd. Nå skulle du måtte svare for deg for makten på jorda, og visstnok i himmelen. Heksehammeren skulle stille deg til doms. Bygdas kvinner hadde hatt makt til å la deg gå. Du kalte dem inn i salen, men alle visste jo hva du var for en. Hvor mye må ikke svike ha såret deg. Hvor smertefullt å bli angitt av sin egen sønn, torturert til tilståelse. Hvor smertefullt at han var den første som falt under hammeren. Men du beholdt din styrke gjennom pinslene. Var du den siste i rekken. Det inngir respekt. Styrken som ble din bane, som brakte deg til bålet, sparte andres liv. Da røyken kvalte skrikene, og publikum var godt, og ro, orden og undertrykkelse var gjenopprettet, fortsatte skriken og lyde gjennom generasjonene til det nådde meg. Det brente blodet lever fortsatt, lot seg ikke utslette. Om jeg bare kunne strekke en hånd gjennom tiden, knyte løs knutene på de stramme repene, ta deg med og vise deg at vi er her fortsatt. Kanskje brakte vinden asken til hvile på det hellige fjellet.